Hei sann, og hjertelig velkommen til denne videoen. I dag skal vi spille CSGO, Counter-Strike, eller hva enn du kaller det. Jeg er ikke så god på det. Jeg har spilt det siden sommer, så du beklager hvis du er veldig god i det, og jeg er veldig dårlig i det. For da setter jeg deg i et dårlig lys, og setter spillet i et dårlig lys. Men nok om det. Jeg skal spille Counter-Strike. Og nok om lyden på, bare så dere vet det. Ok, så hvis dere ikke har spilt det før, så har dere disse mapsa her å velge mellom. Det er først og fremst 16 runder. Hvis du får 16 først, da vinner du. Vi har Mirage, som er ganske standard map, sammen med Inferno. Så er det Overpass og Vertigo, som er ikke så standard, men moro å spille dem også. Train, Dust 2, mine favoritter er da Dust 2 og Nuke, kanskje, og Inferno. Så jeg tror vi går for Mirage, kommer jeg ikke til å spille. Train, nei. Enten Nuke, Inferno eller Dust 2. Vi tar det, så kjører vi på med det. Ok, så da ble det Dust 2, som er egentlig ganske standard map. Det er vel det mest kjente, det er bare oppvarmingsrunde til alle spillerne kommer i session. Her er våpenet vi kan velge mellom, vi har Famous, hvis du har litt dårligere også. Det er den her som vi ser etter, eller AWP. Den tar bare et skudd, så er du rett og slett død. AUG, den er ganske bra. Da får du sånn, skal vi se her, da får du sånn prikk når du sikter deg. Den her for eksempel, den liker jeg veldig godt, for da kan du sikte på UE, boom, og så er den død. Men han er på laget mitt, altså vi skal ikke prøve å treffe han. Ok, så det er første runde, da ser man at man begynner med 800 penger, dollar. 800 dollar begynner man med, og da pleier jeg å kjøpe enten en Desert Eagle, som er en av de beste pistolene. Eller så kjøper jeg bare en Kevlar vest, men jeg tar Kevlar vest nå for å få litt ekstra liv. Da ser du at vi har 100 i liv, pluss 100 i sånn vestkjold-aktig greier, jeg vet ikke. Så er det 5 mot 5. Vi skal forsvare bombestedene i halve runda. Hvor er boysene? Ok, vi vant. Da ser dere at vi drepte alle dem før de klarte å plante bomba. Så da, der er bomba, ser vi. Der er bomba. Men nok om det, vi leder 1-0. Happy days, da får vi mer cash. Nå har vi 3400 dollar. Da kjøper jeg en Famas, og jeg kjøper Kevlar pluss hjelm. Og den. For da, hvis de får planta bomba, så... Ja. Da går det raskere, for å si det sånn. Der er jeg, der er jeg! Se på den. Der var den, ser du? Der er jeg composed, rolig i bevegelsene. Det er en Desert Eagle, den vil ikke jeg ha, men det var den ene av de beste pistolene da. Så da drepte jeg han, der er 5 mot 1, og da har vi ganske god kontroll på det her vel. Ja, vi har det. Åh, fotball jo! Fotball. Nice. Da smoker jeg for eksempel den. Da ser du ingenting, egentlig. Kan jeg flashe gjennom, da? Der var bomba. Bomba i midten der. Der var det en. Ja, men flytt da, da! Herregud! Er du helt tett? Hva vil du? Der kastet han en granat på. Herregud, nå er det kaos. Den kommer til å komme av. Der løper jeg med kniven, da. Det var jo lurt. Der gikk jeg gjennom røken. Det var fantastisk gjort. Filleren! Ja, da døde jeg da. Der fikk jeg han. Der ja! Ingen ser meg. Tar det helt ned. Der var han jo! Sorry, Mac. Der var en. Det er bra. Oi, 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 det var bra! Der ja! Der fikk vi inn. Se det nå, se det nå, se det nå! Sorry. Sorry. Sorry! Var ikke meningen. Nei, ikke kast meg. Nei, nei, nei. Ikke kast meg ut, ikke kast meg ut. Ikke kast meg ut. Så ble jeg kastet ut da.
Nei, det gjeng med rookie her, ass. Neste map. Ok, så neste map Inferno. Det ganske greit, det. Dette da høna på Inferno. Ganske fin. Den blir slakta nå. Oi, oi, oi! Så er det så nærme! Det var 1 mot 1 jo! 2 kills der! Uffa meg! Skulle få det, skulle ikke ha byttet våpen, skulle ikke ha byttet våpen. Sånn er det. Så døde jeg der også. Jeg får liksom 3 kills her også, men det hjelper ikke. Psyk. Ok, da var det gjort i hvert fall. Fikk et lite håp der. Det er bra. Der ja! Come on! Bra. Jeg tror jeg klarte. Så klarer vi uavgjort. Det er helt fantastisk. GG, ass. Det er bra. Oi, oi, oi. Der følte jeg at jeg var faktisk veldig god på slutt der. Flest hønsmassakere fikk jeg faktisk. Oberst Chris der. Da ranker vi også opp til Henrik. Rank 17. Men det var bra. Det var jo glimrende. Se på statset her. Jeg ender opp på 18 kills, som er noenlunde greit. Ja, hva skal man si? Jeg følte jeg dro lasse i hvert fall på slutt der. Så, ja. Det gikk greit da. 15-15 er greit. Men det var slutt på denne videoen. Jeg håper du virkelig likte den. Jeg prøvde noe annet enn FIFA, så det gikk jo ganske relativt greit, hvertfall på map 2. Håper du liker den. Gjerne like, abonner på kanalen min. Vi har faktisk truffet 50 abonnenter nå, som er helt fantastisk. Takk for det. Jeg kommer også til å starte en ny karrieremodus på FIFA, som jeg ikke skal fortelle hvilket lag det er, for det kommer snart. Men ja, det blir spennende å se hvordan det går. Og så kan du gjerne spille CS igjen. Legg igjen en kommentar hvis du vil at du skal uploade en ny video med CS. Jeg synes det var veldig morsomt i hvert fall. Men, alt i alt, takk for at du så på. Så snakkes vi i en annen video. Ha det bra.